Askadaha en presentasjon om islam. Ok, islam i korte trekk. Islam er en religion som oppsto på den arabiske halvøy på rundt 600-tallet. Den har 1,7 milliarder tilhengere. Dens hellige skrift er da Koranen og Hadith, og de to største retningene er sunni og shia muslim. Skal snakke litt om det sentrale innenfor troen. Islam er en monoteistisk religion som sier at de tror at det bare er én gud. I motsetning til kristendom så mener islam at denne ene guden ikke går an å deles opp, men er bare én. Islam, de tror da at Mohammed, som er den siste av mange profeter, mottok Guds ord og deretter skrev det ned i Koranen. De tror at dette er samme ord som i kristendom og jødedom, men at de andre to religionene har misforstått det. Og Koranen er da det, i motsetning da til litt Bibelen, så er da Koranen veldig omfattende og inkluderer alle levereglene og hvordan muslimer skal leve og oppføre seg og veldig mye. Noe annet som er veldig sentralt i troen, er da de seks edle sannheter, som er på en måte det litt trosgrunnlaget i islam, da. Og det er da den første er å tro på Guds enhet, som da går på det her at Gud er én. Den andre er å tro på alle hans engler. Og den tredje å tro på alle hans bøker, da mener de jo Koranen. Fire å tro på alle hans profeter. Fem å tro på dommedag. Og seks å tro på forutbestemmelsen. Eller forutbestemmelse. Og så litt om hverdag. Først er det verdt å si at hverdagen til muslim varierer veldig mye. Fra ikke bare person til person, men også hvor du bor. Vi kan ta for eksempel sharialoven, som da er egentlig et ganske barbarisk lovsystem innenfor islam, som da er påbud og forbud som står i islam, da. Og mange av de her er helt groteske. For eksempel utroskap blir straffa med døden. Jeg er ganske sikker på at sex før ekteskap også blir det. Som du ser på den oversikten her, så er alle de her lille landene, da, den behandler sharialoven som en ordentlig kriminell lov. Så da blant annet Saudi-Arabia, Iran, Irak, Afghanistan og mange sånne veldig muslimske land. Og den her fant jeg da på Wikipedia, men den her samme diagrammet var overens med alle kildene, egentlig. Men hvor ekstrem hverdagen til muslim er, varierer også litt på hvor de bor. Sånn veldig mange muslimske land, så er landsbygda mye mer ekstrem muslimsk da enn byene, siden det har vært ganske isolert og ikke fått så mye innflytelse fra andre kulturer. Og er også selvsagt veldig individuelt hvor strengt du tar alle de her reglene. Hvordan skal du gå tilbake nå? Sånn. Ok, da er hverdagen til muslim. De ber 5 ganger om dagen, som da er til faste tidspunkt. De drar i moskeen på fredager, som da er deres hellige hus. De har ikke lov til å drikke alkohol. Og hvis de skal spise kjøtt, så må de spise såkalt halalkjøtt, da. Som da, det halalkjøtt er da kjøtt som er slakta på en helt spesiell måte. Da er da hodet vendt mot Mekka, og så sier slakteren bismallah, Allahu akbar, før han kutter strupen på dyret. Det er da for at det skal være på den mest mulig humane måte. De har også et forbud mot å spise gris. Det er da haram. Altså som da er forbudt å spise.
I tillegg så er det da ikke lov med å bruke noen tettsittende klær, og heller ikke sånn nakne skuldre. Der er da for å på en måte ikke fristes i det motsatte kjønn. Og islam mener at du heller skal vise det til bare dine nærmeste. Og det er en litt debatt på det her med hijab og niqab, og muslimer er tvunget til å bruke det. De er ikke tvunget til å bruke det, men Koranen oppfordrer til å bruke det. Så det er veldig, veldig vanlig blant muslimer. I noen land som Saudi-Arabia og Iran, så er det faktisk pålagt. Så må en kvinne bruke Jeg er ikke helt sikker på om de må bruke niqab, i hvert fall hijab, når de er offentlig ute. Og i et muslimsk ekteskap, så ifølge Koranen så er det mannen som skal ha det siste ordet og bestemme det meste, egentlig. Men her går det òg litt på at det her varierer veldig. Et muslimsk ektepar her i Norge er jo mye mer likestilt enn de er i de mer ekstreme muslimske landene. Hvordan skal vi gå videre nå? Sånn. Og nå skal jeg sammenligne hverdagen til en muslim med hverdagen til en jøde, da. Jeg kan starte med de religiøse pliktene i hverdagen. I islam så er det jo da å be 5 ganger om dagen. Også dette med å gå i moskeen. Mens jødene Vanlige jøder har egentlig ikke noe sånt bestemt antall ganger da og da skal du be. Det er litt mer sånn frivillig når du føler for det. Mens ortodokse menn, de må be 3 faste tidspunkt om dagen. Og jødene, de drar også i synagogen, som er deres hellige hus, på lørdager. Og på lørdager er det også sabbat, der de skal ta det mest mulig med ro. Her igjen er det òg at ortodokse jøder føler seg mye mer slavisk, og jeg tror ikke de har lov til å kjøre engang, da. Og en annen ting er mat. Her er mat egentlig ganske likt mellom eller ganske likt mellom islam og jødedom. Islam har jo, sånn som jeg sa i stad, halal, som da er mat som er lovt å spise. Og da er egentlig det meste lovt. Da er det jo det her med at kjøtt må være slaktet på en helt spesiell måte. Og i jødedom så har de noe som heter kosjermat. Og kosjermat, det er da mat som også er lov til å spise. Mens det er litt med kjøttet i kosjermat, det er litt strengere. For da er det sånn at det er bare ikke-kjøttetende husdyr, som også er drøvtyggere, og har kløyvde hode, hva heter det, hover. Det er bare de dyrene de har lov til å spise, da. Eller bare de kjøttdyrene de har lov til å spise. Og når de her dyrene skal slaktes, må en spesialutdanna slakter da kutte over pulsåra. Det er òg da for at det skal være mest mulig humant. Men kosjermat, det innebærer òg sånn fisk og fugler. Så lenge det fuglen ikke er rovdyr. Og en forskjell vi ser i jødedom fra islam, er da at melk og kjøtt skal være atskilt. Så da er det på et jødisk kjøkken. Det her er òg da at ortodokse jøder føler det er strengere. Da er det at melk og kjøtt laget skal være atskilt, forskjellig vask av forskjellig spiseskjærefjøl og alt det her. Og en annen ting i islam er da haram. Og haram er da mat som du ikke har lov til å spise. Og det innebærer da svin og blod, men også dyr som er kvalt eller drept av andre dyr, eller har falt fra en høyde og sånt. Og det her med svin, det har heller ikke jødene lov til å spise. Men det er rett og slett fordi at det ikke kvalifiseres som kosher, siden det ikke har kløyde hover. Også kildene mine. Jeg har for det meste, eller for å finne om hverdagen til en muslim, så gikk jeg inn på islam.no, der mange muslimer hadde beskrevet deres egen hverdag. Det er de norske muslimer, og ikke de fra strengere land. Og så har jeg også brukt en del Store norske leksikon ganske mye,
for å finne informasjon om det meste innenfor islam. Og så har jeg brukt sharia.no for å finne om sharialoven. Også litt DMT-oslo.no for å finne om det her med jødene. Ja, takk for meg.